Takk, president. For Høyre så er det viktig at vi samarbeider med alle gode krefter for at vi skal klare å gi alle mennesker som bor i Norge et godt tilbud, og det gjelder selvfølgelig enten kommunen er liten eller stor. Representanten Greni har jo over lang tid også vært opptatt av at kommuner gjerne må forbli små, dersom de også ønsker det. Det er en rapport fra NHO Service og Handel som viser at det er de minst sentrale kommunene som i størst grad utelukkende bruker private aktører når de kjøper helse- og omsorgstjenester. Av de 209 minst sentrale kommunene i Norge, så er det hele 33% som utelukkende bruker private. Når de minste kommunene er de som kanskje er mest avhengige av et samarbeid med private, er det jo et paradoks at nettopp Greni selv vil utrede hvordan de her også skal fases ut av velferden vår. Mener representanten at hun vet bedre enn mange av de små kommunene som trenger private til å gi gode helsetjenester, når hun selv vil utrede hvordan det skal fases ut? Greni. President, tusen takk for spørsmålet. For oss er det aller, aller viktigst å utjamne forskjellene i kommune-Norge, slik at alle kan gi likeverdige tjenester. De siste 8 årene har vi hatt en utvikling der de små og mellomstore kommunene har fått en stadig mindre del av kaka og en stadig trangere økonomi. Og det har i mange tilfeller ført til at de har følt seg tvunget til å redusere antall ansatte i den kommuneorganisasjonen, fordi at de rett og slett ikke har fått penger til å finansiere det. Vi styrker kommune-Norge, og vi styrker kommune-Norge på en måte som gjør at alle kommuner skal få kunne bygge opp grunnbemanningen sin, og da håper vi at behovet for å leie inn private tjenester i helse og omsorg vil falle bort. For jeg mener offentlig omsorg er det absolutt beste, og at hovedregelen må være at vi setter alle kommuner i stand til selv å levere de offentlige helse- og omsorgstjenesterne. Om Lønseth. President, regjeringen skriver i sine egne dokument at situasjonen i kommune-Norge og økonomien til kommune-Norge er veldig god. Så det står jo ikke til troende at Heidi Greni står her og sier at kommuneøkonomien ikke har vært god nok når regjeringen selv sier at det har vært gode opplegg. Jeg forstår godt at kommunene selv skal få lov til å bestemme om de har lyst til å bruke private leverandører eller ikke. Representanten Greni brukte veldig mye av sitt hovedinnlegg på å snakke om at man tenkte mer tillit, en tillitsreform med tillitsbasert ledelse. Jeg synes ikke det viser veldig mye tillit til kommunesektoren at man nå også står for å utrede hvordan man skal fase ut alle private fra velferden vår. Og jeg hørte heller ikke at representanten Greni svarte på mitt spørsmål. Det var om hun vet bedre selv enn kommunene, når regjeringen også vil utrede hvordan man kan fase ut alle private, noe som mange kommuner også selv ønsker å benytte seg av. Greni. President, som jeg sa i mitt forrige innlegg, så er vårt hovedmål å sette alle kommuner til å være i stand til å levere gode omsorgstjenester og ha faste ansatte som kan levere de omsorgstjenestene. Og som vi alle vet, så ja, det står i proposisjonen, og det stemmer at økonomien i kommune-Norge som helhet er god. Samtidig så vet vi at det er en andel av kommuner i Norge som har hatt underskudd år etter år, og det er de små og mellomstore kommunene som sliter mest med å få budsjettet til å gå opp. Det er kommuner som ikke har store skatteinntekter, og som ikke har fått sin andel av kaka de siste årene. Så når vi setter kommunene da i bedre stand til å levere bedre tjenester, så mener vi at vi også skal løfte de små og mellomstore kommunene. Kommune-Norge som helhet har hatt stramme budsjett de siste årene, men de har hatt gode resultat på grunn av uforutsette inntekter. Stordelen av det dreier seg om mer skattevekst. En del dreier seg til utbetalinger til havbruksfond. Holm Lønseth. President, alle i salen her er helt enige om at faste og hele stillingen skal være hovedregelen. Men det er enkelte i salen her som mener at kommunene faktisk selv er best å avgjøre hvor de skal hente tjenestene sine fra. For mange kommuner så handler det om å ha en god mix av enten offentlige eller private, og det handler primært om at tjenestetilbudet til dem som får det skal bli bedre. Jeg forstår at det er veldig vondt for Senterpartiet at SV har fått gjennomslag for at man skal utrede hvordan man skal fase ut private. Men det er også det regjeringen nå også skal gjøre. Det vil innebære en overkjøring av lokaldemokratiet. Det vil innebære en overkjøring av også at kommunene har muligheten til å velge selv. Er det virkelig sånn å forstå nå at dette også er Senterpartiet sin politikk? At man ikke ønsker private velferdstilbydere i kommunesektoren? Greni.
Hvis representanten har lest i vårt program slik at vi vil privatisere norsk velferd, så tror jeg jeg vil anbefale at representanten leser det programmet en gang til. For vi har alle år kjempet for en god offentlig omsorg. Vi har kjempet for å sette kommunene i stand til å levere god offentlig omsorg. Om det gjelder barnehage, om det gjelder skole, om det gjelder eldreomsorg, andre helsetjenester, eller hva det nå skal være. Og vi vil styrke den offentlige omsorgen, og privat omsorg vil aldri være noe annet enn et supplement, og det vil i de aller fleste henseende være noe som dem som har råd til det kan benytte seg til. Vi er opptatt av likeverdige omsorgstjenester til alle innbyggere, uansett størrelse på lommeboka.